Hei, folkens! Superkick her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så skjer det endelig, har det spillet her kommet ut. Far Cry Primal. Åh, Gud, jeg har gledet meg noe så sinnssykt. Jeg var jo på et pressevent i London for å teste det spillet her for noen måneder siden. Husker ikke hvor lenge siden det er. Ja, det begynner kanskje å bli et halvt år siden. Uansett, jeg orker ikke vente. La oss egentlig bare hoppe rett inn i spillet og ta ting som det kommer. Jeg vet ikke hvordan starten av spillet her er i det hele tatt. Jeg vet faktisk ingenting. Jeg har spilt en liten del langt inn i spillet. Så jeg har ikke... Ja, den kan være på default. Skal vi se. Så jeg vet ikke hva som skjer i det hele tatt. Det er new game, alt er helt nytt. Vi tar normal. Subtitles, har vi noe norsk her? Skal vi se. Norwegian! Invert look, nei. Invert flying pitch. Ja, ok. Search and invitation. Ok, start! Let's go! Jeg gleder meg så sinnssykt til det spillet her. Det er tilbake til steinalderen. Enkelt og greit. Med det Far Cry-aspektet som tidligere har vært. At du er nederst på næringskjeden og er nødt til å fighte deg på vei opp. Enkelt og greit. Du er en beastmaster. Jeg tror vi kommer til å lære mer om det her når vi spiller, så jeg kommer nok ikke til å kunne forklare så veldig mye mer enn det jeg allerede vet. La oss høre på det her. What? 10.000 år før vår tidsregning. Ok. Yes. Så jeg kommer til å være stille når det er noe cutscene, så vi får med oss alt. La oss ta og være litt stille igjen, så vi får med oss det her. Det her er hele spillet. Det er veldig viktig å få med seg sånne intro-ting. Alright, så jeg tror vi er Venja-folket, enkelt og greit. Jeg satser på det, jeg satser på at vi er de snille. Jeg har også valgt å ikke ha facecam på denne episoden. Hvis dere vil at jeg skal ha facecam, så ta gjerne og kommenter det i kommentarfeltet, siden jeg kan fint ta opp facecam også. Men Gud, se på den mammuten der da! What? Det er en sinnssykt svær mammut her. Det er mange av dem! Wow! Ok, nå må vi være snille gutter her. Må ikke vi finne på noe tull? Noe sprell? Jeg har ikke lyst til å få sinte mammut i løpene setter meg. Jeg har virkelig ikke lyst til. Åh! Ok, hva er det han prøver å si nå med tegnspråket? Han kan jo ikke snakke, vet du, siden da hører de han. Jeg vil...
Åh, takkar. Det er oss, det er oss, det vet jeg er oss. Det vet jeg er oss, takkar. Jeg vet at navnet vårt er takkar. Ok. Vi skal følge etter han. Alright. All good in the hood. New weapon resources available in your stash after completing the mission in search for Venya. Wow. Jeg må ikke løpe. Hvordan er det? Åh, oh, der ja. Runding var det jeg måtte trykke på for å bøye meg ned. Så jeg bare følger etter han her, ja. For å prøve å klare meg. New Sting bomb weapon available in your stash after completing mission. Okay. Ok, så vi skal finne en liten mammut. Gå? Ja, vi går. Fy søl, ass. Det var sinnssykt fett. Vi reiser mange soler uten mat. Vi dreper mammut for å spise, eller så dør vi. Ja? Vær klar, ok. Er det en liten mammut? Eller var det den? Nei, det er den der, ja. Jeg må løpe. Skal vi se. Hvordan er det jeg nå liksom får våpen igjen, da? Spear. Nei, da bomma jeg. Wow! Nei, jeg er så dårlig. Vær så snill, kan jeg hente speedet mitt her, eller? Henter jeg speedet mitt nå? Oh my god, jeg trenger flere speed. Der er det speed. Kom igjen da! Kom igjen! Kom! Ja! Vi klarte det! Pust ut. Det er søren meg ikke bare altså, å ta ned en mammut. Men vi klarte det, da får vi mat. Dessverre så er det ikke så kult å ta ned noe dyr. I hvert fall ikke det vi er vant med som utrydningstrua. Finnes jo ikke noen mammuter i vår tid. Wow! Sabertooth! Hva heter det på norsk, da? Oi, nei, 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 nei! Hei, hei! Wow! Å, fy søren! Er han blind nå, eller? Hva er det som skjer? Jeg tror han er blind. Nei, han er kanskje ikke blind. Å, fy søren! Nå faller vi! Ah! Åh! Det der kan ikke ha vært godt! Oh my... Nei, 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 nei! Åh! Åh, ja! Som dere ser så er vi langt ifra på toppen av næringskjeden. Man blir banket opp i den verdenen her, altså. Dette kommer ikke til å bli lett. Det kommer til å bli en stor utfordring. Skal vi se. Leve kompisen vår, da. Ja da. Men det er så vidt. Han ser ikke veldig levende ut. Finn landet Oros. Finn våre tapte venner, ja, brødre. Ok. Det skal vi klare. Det skal vi virkelig klare. Jeg gir meg ikke, altså. Nå har vi begynt. Det her fikser vi. Vi fikser det her, folkens. Åh, rest in peace, my friend. Gå fri. Ja. Rest in peace. Jeg liker måten hvordan de har lagd klær på. De har det litt motsatt av oss. Siden de har liksom skinnet ytterst og pelsen inn. Men vi liksom har pelsen ut. Åh. Vi trenger våpen. Ok. Hvordan lager vi et våpen? This way to Oros. Ja. Path to Oros. Han trenger en bue.
Ok, take Alderwood. Ok. Bra! Ubisoft-klubben. Hva er det for noe? Ok, vi ser. Vi trenger masse wood. Men jeg tror vi burde løpe litt. Skal vi se. Kan vi plukke opp det? Vi tar litt reeds. Så det vil jeg tro vi kommer til å trenge også. Dette er jo nesten som Minecraft. Nesten som Minecraft. Nå har vi vel nok wood, har vi ikke det? Jeg er så sinnssykt redd for at plutselig så kommer det et sånt dyr bak oss. Vi kommer til å trenge mer sånne reeds. Hei. Hører jeg noen? Der er det noe dyr. Skal vi se om vi klarer å komme oss inn på dem? De kommer til å høre oss nå, vet du. De hører oss, ja. Det er bare å glemme. Men utrolig fett, da. Med dyrene liksom sånn overalt. Kan jeg slå? Nei. Ok, så det er runding. Trekant, near food. Ok, hoppe. Ja. Der er det sånn. Der er det ikke så mye jeg kan gjøre. Her kan jeg... Ok. Så er det quick heal. Ok, jeg kan ikke gjøre noe der. Skal vi se. Missing ingredient. Ok, så den der kan jeg faktisk gjøre. Men da trenger vi kjøtt. Den knappen er dyrene våre. Enkelt og greit. Ok, den knappen, hva gjør den? Da kaster vi stein. Gjør vi det evig, eller? Denne knappen gjør ingenting. Ok, hva gjør denne knappen? Det gjør sånn. Den knappen skal vi ikke røre. Og denne knappen gjør sånn. Da kan vi gå inn på crafting. Bue er locked. Alt er jo locked. Det som er litt vanskelig nå er at absolutt alt er locked. Det er ingenting jeg kan lage. Skills. Ok, jeg har Hunter Vision Hold Right 3 for Enhanced Vision. View enemies, animals, resources and blood trails extend to your old companion. Den har vi ikke enda. Primitive takedowns, approach an enemy from behind or by cover. Ok. Og den, sprint og så den. Ok. Og det der er primitive stealth. Ok! Så vi kan ikke gjøre så veldig mye enda. Det ser ut som at vi har et eller annet rett foran oss. Jeg skal bare ta med litt mer reeds. Siden det er et eller annet opp på kartet den veien her, så jeg tenker at vi bare går den veien her. Rett og slett bare for å føle instinktene. Åh, det er nesten så jeg kan ta han der da. Hey! Jeg trenger slate. Hvor finner jeg slate? Og hva er slate? Er det stein? Ok, så kanskje jeg skal bare være der nede. Kanskje jeg skal være her nede. Det kan godt hende det. Det er slate. Det fikk jeg én slate ut av. Ok, da må vi finne en til. Der. Bra. Slate. Sånn. Da kan... Press den. Da kan jeg crafte en bow. Da var ikke den locked lenger. Ok. Det er greit. Da crafta vi den. Ok, så vi kan oppgradere den med en Tucker's Cave, Southstone og South Rock Dust. Ja. Så har vi en bue. Snart. Vi bare setter på tråden. Der. Herlig! Den sitter. Den er kraftig, vet du. Den er det som er kraftig. Ok, og vi har 8 piler. Perfekt. Nå jakter jeg. Trenger mat for styrke. Det er greit. Vi trenger også reed. Hunting. To hunt effectively. Approach your prey slowly. Og så bruker vi runding. Vi kan bruke R3. Ja, vi kan bruke R3 også. Å, fy søren. Ikke si at det kommer en sånn tulling.
fuck we are. Der er det dyr. Ok. De dyra der skal vi ta. Skal vi se. Nei. Åh! Han løper jo bare. Ok, det er ikke noe dyr opp der. Der står det noe. Nei. Ok. Alright. Skal vi se, da får vi bare ta og... Wow! Ok, så der går det. Det hadde vært så fint hvis jeg klarte det her, altså. Men vi får prøve. Trekant. Nei, da trenger jeg mat. Ok. Det er greit. Åh, der bomma jeg. Åh, får jeg pilene mine tilbake hvis jeg løper her, da? Vi kan ta og plukke opp slate, da, siden vi kommer jo... Vi kommer jo til å måtte... Vi kommer jo til å måtte trenge mer piler. I hvert fall hvis jeg holder på sånn som jeg holder på nå. Det er meningen at vi skal ta disse geitene her, da. Det er jo ikke lett for fem plate øre, det da. Det er ikke mye lett. Skal vi se. Åh. Hvordan skal vi gjøre det der effektivt, da? Vi skal ha tak i tre stykker, liksom. Hvor er dere hen? Der borte. Ok. Jeg har dere nå. Jeg har dere nå. Oi, det var litt kult, da. Skal vi se. Vi får bare snike oss tett innpå. De må jo miste litt liv. For hver gang jeg treffer dem. Oi. Der var det jo en gjerning. Og så løper dere igjen. Det er jo synd at dere gjør det da, når jeg liksom prøver... Jeg prøver mitt aller beste. Der. Han er rett bak det treet der. Eller ikke. Hvor er det med da? Hvor er det de har stikket nå? Der. Jeg treffer jo aldri to ganger av gangen da. Det kan jeg jo bare glemme. Det kan jeg virkelig bare glemme. Hvordan skal jeg gjøre dette? Vi ser, hvor er dere nå? Er det deg? Er jeg for langt unna? Jeg vet at det er en kar der, eller en geit. Der, ja. Døde han nå, eller? Nei, da. Ok, L1. Craft. Ok, så jeg kan crafte sånn, ja. Det er bra. Vi tar mer elderwood, så vi får tak i mer piler. Ok. Så det er sånn her vi bare må holde på, altså. Der løper en geit. Der er det en geit. Flere geiter her. Min taktikk fungerer særdeles dårlig. Dessverre. Skal vi se. Veldig bra at det var såpass enkelt å lage nye piler, da. Her, vet du.
Hvor ble du da? Der. Nei! Jeg fikk vel ikke deg. Der går den. Skal vi se. Jeg er ganske sikker på at jeg ikke fikk han, altså. De løper bortover her. Men jeg skjønner liksom ikke hvorfor de ikke blir tatt. Kom igjen da! La meg treffe minst én! Nei. Last arrow. Arrow. Sånn. Da er vi full ammo igjen. Treffer jo på ingenting, vet du. Treffer jo ikke på noe. Er det for langt unna? Er det det som er problemet? De står jo ikke i ro heller. Der traff jeg en. Oh! Der traff jeg en. Siste arrow. Å, jeg treffer jo flere ganger da, men... Det er jo liksom ikke bare. Der fikk jeg en pil i hvert fall. Vet du hva? Nå løper jeg etter dem, altså. Det må jo fungere. Skal vi se her nå. Åh! Ok. Time to craft. Jeg kan crafte én. Ok, vi må skaffe mer wood vi da. Enkelt og greit. Der. Takk, takk. Og takk til deg. Og så her oppe ser det ut som at det er litt alderwood. Altså, jeg tenker, jeg burde jo fått mer av de. Der traff jeg sølma også. Altså, de steinene, det hjelper jo ikke akkurat å, bruke de steinene heller. Fordi når jeg bruker dem, så løper de jo bare. Å, jeg har enda ikke fått noe hardwood. Ok. Det er det jeg trenger, ja. Masse alderwood får jeg. Der fikk jeg hardwood. Der, ja. Sånn. Da har vi i hvert fall litt igjen. Skal vi se. Dere er der oppe. Det er greit. Kommer dere dit? Eller hvor er det dere skal gå nå, da? Oi, det er en der. Løper han veldig fort, eller står han i ro der? Tok jeg en? Tok jeg en? Ja! Jeg klarte det! Min første geit! Åh, deilig. Rå geit. Ok. Så vi fikk en geit nå. Det er nice. Det er progress. Det er progress, altså, folkens. Ok, så da fortsetter vi med det. Vi må bare prøve å komme oss så nærmest mulig, kanskje. Siden der synes jeg at jeg var enormt nærme. Og da var det så mye enklere. Kanskje det hjelper når de ikke vet hvor pilen kommer fra. Eller når jeg tar headshot. Ja, det var det jeg tenkte, vet. Det var det jeg tenkte. Hvis jeg tar headshot, så kommer jeg til å klare det der så mye enklere. Se her, vet du. Nå klarer vi oss. Skal vi se. Hvor er det de er nå, da? Hvor er geita? Hvor er geita? Skal vi se om jeg klarer det en gang til, da? Vi får jo bare se. Ikke noe der. Ikke noe der. Er dere bak her, da, eller?
Nei. Nå vet jeg faktisk ikke hvor de er. Å, der. Dere løper, ok. Det skal dere få lov til. Jeg kommer etter dere uansett. Skal vi se. Da får vi gå litt rolig, sånn at de ikke legger merke til oss så veldig enkelt. Så går vi gjennom bussen her sånn. Forhåpentligvis. Ok, nå er det en rett foran meg, men jeg ser ikke hodet på han. Så da blir det litt vanskelig. Jeg vil veldig gjerne få et headshot. Der har vi en geit. Bam! We did it! Herlig. Da klarte vi det missionet. Natt kommer. Må finne ly. Find shelter. Den veien, ok. Og nå er vi også nesten fulle av mat. Å, fy søren. Fy søren. Jeg liker ikke den lyden, altså, når du plutselig hører en tiger eller et eller annet. Tror du skriker. Ikke veldig kult. Not cool at all. Kanskje vi trenger litt wood? Vi tar med litt på veien. Skal vi se. Og så tar vi og stikker opp her. Så her er vårt shelter. Og her er det jo allerede liksom... Vi trengte wood. Visste det, altså. Eller bare skjønte jeg det. Alright. Så da må vi få litt flammer i det her, da. Det er ikke så enkelt. Han har litt klør der nå. Der ja, nå begynner det å ryke. Heller du på litt mose og litt pinner, og så tar det fyr, vet du. Dette har han gjort før. Haha, dette er Vildmarkens mann. Takkar, Vildmarkens mann. Han klarer å få fyr. Det der hadde ikke jeg klart. Ikke enda. Jeg burde lære meg det der, altså. Hadde vært veldig kjekt å kunne sånne triks. Hva er det med den? Åja, det er en pil. Laget av Venya, ok. Det er kult, da. Yes, vi følger spor til Venya og Oros. Det er bra. Hvis jeg så der fikk en... Ok. Ja. Så da vet vi at vi er på riktig vei. Det vi skal gjøre nå er... vi skal crafte en klubbe. Der har vi en klubbe. Yes, en hul klubbe. Eller skal du putte... Ja, du putter en stein inn, ja. Det er bra. Og så binder den fast. Nice! Ja, det virker bra. Ok, og da kan vi... Ignite Club. Sånn. Follow Venya Tracks. Ok, så det der er Venya Tracks. Ja, så da skal vi gå oppover her da. Purshasda. Guastru Dagwa. Se der, ja. Sånn. Da får vi brent ned de. Og de tracksa her har gått gjennom her. Oi, nå brenner jo jeg da. Det var jo ikke meningen. Put out fire. Og så healer vi oss. Det var jo absolutt ikke meningen. Vi ser at det er et eller annet dyr her, så jeg. Men tracksa går den veien her. Vi ser, og videre ned her. Alright, så vi er på riktig vei. Tydeligvis. Der var det langt ned. Åh, der var det mye fotspor. Skal vi se, de må ha gått rundt her. Ok, så nå er vi på jakt etter gamle flokken. Skal vi se, vi skal vel ned her sånn. Der ja. Dette gikk jo greit. Dette har den gjort før. Ok, og her har de virkelig holdt på, altså, hva er det de har gjort her, da? Judica, Urgi, Purbidram. Ha. Der har det virkelig skjedd ting. Er det andre ting som har skjedd her? Der er det noe slate, skal vi gå og plukke opp det? Det kan vi gjøre.
Sånn. Skal vi se om det er noe bak her, da. Nei, ser ikke sånn ut. Det må jo gå den veien bortover her. Ingen annen vei vi kan ta. Ja. Der er det også et dyr. Der er det et dyr. Ok, nå må vi være veldig forsiktige her. Skal vi se. Skal vi ta fram den? Skal vi se. Det er et dyr der, altså. Jeg er veldig usikker på hva slags dyr det er. Hva skjer med det dyret? Er det allerede... Ah, det er allerede dødt. Det er allerede dødt. Drept av en sterk venja. Ok. Ja, jeg endte med å fjerne den klubba, ja. Ok. Så da burde vi ta fram den igjen, da. Her er det ulver, altså. Så nå kan det bli crazy. Der er det ulv, der. Ja, fjern deg, du. Oi! Han tok jo fyr! Stakar. Wow, det her er jo brutalt. Skal vi se, klarer vi å ta rotta på dem, da? Hvis vi klarer det, så får vi jo litt mat, da. Å nei, nå tok jeg fyr. Skal vi se. De løper den veien der. Der brenner det jo skikkelig. Se hva er det som har skjedd her, da. Meat. Ok, a bone. Og animal fat. Pack is full of these items. Det er greit. Skal vi se. Det hadde vært veldig kjekt da hvis vi fikk... Og så siste mann. Der. That's how you do it! Ok, så vi klarte å ta ut de. Det er veldig bra. Da vi og skinner de. Kanskje vi kan lage oss noen rustning etter hvert, vet. Det er veldig sweet. Det er viktig å ta vare på alt vi kan, når vi kan. Vi er ute i villmarka og vet egentlig ikke hva som skjer. Så jeg tenker det er superviktig av oss å sjekke ut alt. Opp her, skal vi se. Ja. Ok, så vi skal gjennom her. Og opp der sånn. Det er good. Og så gjennom den hula her ser det ut sånn. Ja da, de har gått her tidligere. Ok, det er kult. Snart så... Wow, det er et eller annet inni her. Kanskje en bjørn eller noe. Men snart så kommer vi til det punktet hvor vi er nødt til å avslutte dagens episode, folkens. Jeg digger det her utrolig, og jeg kommer til å... Planen min er rett og slett å kjøre en ny episode hver lørdag. Og det håper jeg dere synes høres kult ut. Oi, last club. Nå gikk den tom for strøm, holdt jeg på å si. Det gjorde den jo alldeles ikke. Den gikk bare tom for fire. Men det var vel kanskje planlagt. Aske fortsatt varm, Venja er nær. Skal vi kjøre på til vi treffer vår Venja-buddy, eller? Ah, vi hopper uti. Her er det sikkert masse skummel fisk også. Så det er greit å komme seg opp av vannet så fort man kan. Greit å komme seg opp av vannet så fort man kan, ja. Skal vi se. Jeg har lyst til å ta fram pil og bua, ja. Sånn, jeg vet ikke hva som kommer til å møte meg her. Search. Pack is already full of these items. Det er helt ok. Her er det også et eller annet. Det er litt wood. Hardwood, det er bra. Det er et eller annet som driver og skriker her.
Jeg er veldig spent på hva det er, og når vi finner ut det, eller finner vår Benja-kompis, så er det nok over. Der er vår Benja-kompis! Skal vi se. Hva er det vi kan gjøre her, da? Jeg vet ikke hva vi kan gjøre her, jeg. Nei, ok. La oss komme oss videre. Jeg så vår Benja-kompis der. Så vi er bare nødt til å løpe etter han. Skal vi se. Kompis! Kompis! Han må ha løpt opp her. Oi! Det var mørkt et litt sekund der. Se, der er det en rotte. Men han må jo ha gått her. Skal vi se, climb. Åh! Vi klarte det. Ok, er det bare flaggemusene som lager den lyden, eller? Han har gått her. He must be very close. Han, altså. Ok, han svømmer rimelig raskt, da. Hva er det som lager den lyden? Wow! Nei, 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 nei! Nei! Ikke si at det var kompisen vår, da. Nei, der er han der. Ok, ok. Oh my god. Oh my god, oh my god. Hva skjer nå? Checkpoint, checkpoint. Åh. Hva er det? Er det en venn, ja? Eller er det en venn, ja? Eller hva er det som skjer? Der kommer en Sabertooth. Skjønner de ikke at de er venner? Skjønner de virkelig ikke at de er venner? Nei, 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 nei! Kom igjen! Åh, de Sabertooth-greiene der, ass. Oh my god! Kom deg i sikkerhet! Kom deg i sikkerhet! Oh lord! Det er litt skummelt! Litt skummelt! Ok, men nå er vi i hvert fall trygge en liten stund. Jeg tror ikke noe Sabertooth kommer etter oss inn her. Og der røyk flammen, ja. Mm. Herlig. Veldig bra. Veldig, veldig bra. Men der kommer de ut til sollyset. Nå får vi vel se litt hvor fint naturen er i Far Cry Primal. The Land of Horrors er discovered. Det ser jo så fredfullt ut. Det ser jo så vakkert ut. Se, ja. Ha. Nå prater de endelig med hverandre, da. Ok, så du heter Syla. Ah, var det kompisen? Du trenger Udam ører, liksom. Wow. Skal vi se. Ja. Utrolig fet grafikk, da. Det er det ingenting å klage på. For å si det mildt. Åh, det er så bra! Det er så sinnssykt bra! Ah, når Jaima the Hunter mener du er klar, så kan vi begynne med Beastmaster. Så det er liksom vår neste quest, da. Skal vi se hva er det som skjer her nå, da? Åja, vi skal spise. Det har jeg lyst til. Åh, der hikket jeg. Det har jeg lyst til også.
Jeg er veldig sulten, faktisk. Er det maten? Bær? Blåbær eller bjørnebær? Det ser litt ut som blåbær, altså. Det kan også være bjørnebær. Tror jeg. Det var nok blåbær. Så du bor i den hula her, altså. Ja, hvor er de andre, liksom? Er de utrydda? Udam Shajan. Ha. Ok, så han er ikke så veldig snill. Det er ikke noe hjem lenger i Oros. Ha. Det er vi nødt til å gjøre noe med. Tigeren bet dypt, ja. Å, fy søren. På ryggen, ja. Så vi skal hente grønne blader til deg, det er greit. Det skal vi gjøre, men det gjør vi i neste episode. Nå er vi nødt til å avslutte. Nå begynner episoden å bli veldig, veldig lang. Vi har lyst til å holde disse episodene til cirka en halvtime. Sånn at vi har mye content å kose oss til hver episode som vi lager. Uansett, folkens, tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. I neste episode så skal vi finne grønne blader og fortsette å utforske Oros. Det er mange høye fjell her, mange trær, kanskje vi kan klatre i noen trær, og så videre. Begynner questet Deep Wounds, jeg vet ikke. Står i hvert fall at det er 314, 13, 15, et eller annet ish skritt rett frem der, sånn. Men den er good! Tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Sett gjerne igjen en tommel opp. Abonner hvis du ikke har gjort det. Og del gjerne videoen med de du kjenner som også kanskje liker Far Cry. Så ses vi igjen i morgen, folkens. Og stay awesome, for det er du. Og ha det bra!